Hei, jeg heter Mari Grydland, og jeg har skrevet en bok om Sara. Sara er livredd for ganske mange ting, og spesielt er hun ordentlig, ordentlig redd for å være ute i mørket. Men det må hun lære seg å tørre, fordi bestevennen hennes har fått diabetes, og moren til bestevennen vil at hun, Sara, skal være med på speiderturen langt ute i skogen. For hvis ikke hun skal være med og hjelpe vennen sin, hvem skal gjøre det da? Kanskje Emmy, den nye jenta i klassen. Hun som har speiderkniv og speideruniform fra før, og er veldig, veldig tøff, og i tillegg verdens kuleste jente. Hvordan skal Sara klare det her? Og dukker det kanskje opp noen varme følelser underveis? Men for hvem da? Les Kyssmink og finn ut hvordan det går med Sara.